Hallo sammen, det er Trine, og hjertelig velkommen tilbake til en ny vlogg. Så i denne vloggen så tenkte jeg å ha en litt annerledes vlogg. Dette blir ikke en treningsvlogg eller en vanlig Trine Vedal-vlogg, skulle jeg si. Rett og slett fordi at ting har vært, det har vært mye rart i siste som har skjedd, og jeg tenkte bare, jeg har egentlig bare lyst til å oppdatere dere, fordi i siste så har kanalen min vært veldig mye basert rundt ting som ikke er om meg personlig da. Så jeg føler at jeg har liksom ikke delt så mye personlig med dere i siste. Jeg har jo vært bort fra YouTube ganske lenge nå, for jeg har vært syk, og jeg har rett og slett ikke kittet prioritert YouTube, jeg beklager. Men jeg har også vært veldig aktiv på Instagram, så gjerne følg med deg hvis du ikke har gjort det. Ok, første update, det som skjer akkurat nå. Jeg har fått lyst på å flytte ut, derfor er det helt tomt bak meg. Det er tomt på sminkebordet mitt, tomt ned i alle skuffer, tomt inn i alle skap. Og her er basically alt jeg er. Fordi, ja, jeg vet ikke hvordan jeg skal begynne det her en gang. Jeg og mamma bor nå currently i en leilighet. Sokkeleilighet, så vi leier til noen. Og har tenkt å flytte ut i sommer i og med at jeg da skal flytte til Oslo, og mamma skal flytte typen sin. Og dere har sikkert fått med dere i løpet av vloggen at jeg er veldig mye hjemme alene. Og det er fordi at hun da er oppe og besøker kjæresten sin. Han jobber på sånne redningsfartøy, som gjør at han jobber en måned på, og så har han en fri en måned etterpå. Så når han har fri en måned, så er hun opp dit, så jeg er basically hjemme alene en måned annen hver måned. Så derfor har jeg vært mye hjemme alene, og i forhold til spørsmålet om jeg bor alene, og nei, jeg gjør ikke det egentlig. Eller en måned, andre hver måned, så bor jeg jo alene da, i leiligheten her. Men vi skulle jo da selvfølgelig si opp leiligheten i juni, når jeg skal flytte ut til Oslo. I og med at jeg er ferdig på videregående nå til sommeren, og jeg skal flytte til Oslo og ta friår og jobbe med YouTube og sånn. Men planene ble ikke helt sånn. Da vi leier hos fikk leietaker, som altså noen som kan ta ved leiligheten vår da, i mai, altså 15. mai, når jeg har russetid og eksamenstid. Og jeg tenkte at, altså vi har ikke noe vi skal ha sagt på det egentlig, altså enten så kan vi flytte ut og bare si ja, det er greit, eller så kan de kaste oss ut, og da må vi ut da uansett. Så det var egentlig at vi må flytte ut uansett. Så jeg tenkte i hvert fall det at jeg har ikke lyst til å begynne å stresse med det i russetida, og jeg har ikke lyst til å begynne å stresse med det rett for eksamen. I og med at vi har skriftlig trekk den 15. og det blir veldig mye stress å begynne å flytte opp i alt det. Så tenkte jeg at greit, da flytter jeg ut til bestemor før mai, før russetida starter. Fordi det er noe dit jeg flytter nå. Mamma flytter da opp til kjæresten sin, og det er sånn der 4 timer herfra. Og til å spørre hvor pappa er. Pappa er naboen min, mamma og pappa er skilt. Men han bor oppi der, men av ulike årsaker så velger jeg heller bort til bestemor. Ja, jeg gidder ikke å begynne på det akkurat nå. Ikke at jeg ikke liker pappa, jeg har veldig godt forhold til pappa. Jeg skal da flytte inn til bestemor, gjennom at det er nærmere sentrum, og jeg slipper å spørre om kyss og sånt hele tiden. Det er nærmere skolen min, det er nærmere treningssenteret, alt sånt. I dag så er det onsdag 18. april. Jeg flytter inn i morgen. Det er så rart for meg, for jeg føler at jeg tar et steg tilbake, liksom. Fordi nå har jeg jo nesten bodd alene, i og med at mamma bor nesten hele tiden opp til kjæresten. Og nå flytter jeg jo da inn til bestemor, så jeg føler at det er et steg tilbake enn det jeg har lyst til å gjøre. Så det er det som skjer akkurat nå. Jeg har pakket ned hele sminkebordet mitt, så alt er bort. Det er tomt, og alt ligger basically ned dit. Jeg aner ikke hvordan det kjenner å gå med YouTube mens jeg bor til bestemor. Altså, jeg tar jo med meg kamera, jeg tar med meg studiolys og alt sånt der, så jeg skal jo liksom få filmet, men da bor jeg jo da i et hus med bestemor, og mamma skal få besøk når jeg har russetid, så ikke bestemor bekymrer seg sånn for meg, fordi hun bekymrer seg veldig lett. Hun er den søteste bestemor. Så mamma skal bo der da, og da blir det jo veldig trangt. Men jeg har i hvert fall veldig, veldig lyst til å vlogge litt i russetida. Jeg har veldig lyst til å vlogge dåpen vår. Hvis det er noe som dere vil se, gjerne send meg en DM, eller så har jeg en sånn her undersøkelse oppi der eller der. Det er det ene som skjer. Ellers så har jeg vært syk nå i 3 uker, 3,5 uker, etter jeg kom hjem fra Trysil. Jeg har vært bort fra skolen. Jeg har vært litt på skolen. Jeg har vært litt sånn overalt. Jeg har dratt på skolen den dagen jeg må, fordi at jeg har fagdag eller prøve eller noe sånt der. Men ellers så har jeg vært ganske mye vekk fra skolen. Noe som ikke er så veldig bra, noe rett fra eksamenstida heller. Det kan enten være at mandlene mine er noe galt med, fordi jeg har operert bort mandlene når jeg var lita, men de har kommet tilbake. Noe som kan skje hvis man opererer dem bort veldig tidlig. Det kan være kyssesyka, i og med at Caroline hadde nettopp kyssesyka, og jeg var jo med hun før hun ble diagnosert med det. Eller diagnosert, skal vi si det. Ja, det er det. Men ja. Pluss at denne uka her, så liksom i løpet av 7 dager nå fremover, 7 dager så jobber jeg 14 timer, altså på jobben min på begge torkvartalet. Jobber jeg 14 timer, jeg jobber torsdag, fredag og lørdag. Jeg har 6 vurderingssituasjoner på skolen. I morgen har jeg norskprøve, mandag har jeg historieprøve,
Tirsdag har jeg nynorskfagdag, onsdag har jeg psykologifagdag, torsdag har jeg gymvurdering, og fredag har jeg innlevering i religion og norskfagdag. Så det var liksom... Åh, jeg kjenner at jeg er veldig, veldig klar for russetid og et avbrekk fra skole. Ja, i tillegg til alt det her så holder jeg jo på å flytte, så jeg er jo sykt stresset opp i hodet, og eneste jeg har lyst til er å trene. Jeg kan ikke trene, for jeg er syk. Jeg har ikke trent siden før jeg var til Trysil. Jeg beklager at jeg klager så sinnssykt mye, men jeg vet at jeg ikke har det fælt. Jeg bor i Norge, jeg har et fint liv og alt det der, men det må da gå an å ha dårlige dager noen ganger, og at selv om det er folk som har det verre enn meg, så betyr ikke det at jeg ikke har rett til å føle meg dårlig en dag. Alle følelser er valid, og ikke la noen fortelle noe, ok? Ja, ok, nå har jeg fersket med å sitte og prate her i 12 minutter. Og jeg må pakke mer, men jeg vet liksom ikke hva. Så jeg tenkte bare å kjapt informere om en ting, altså nå, det er sånn et helt annet tidspunkt av vloggen, men jeg fikk mail av kontakten vår på La Point nå, og hun har trukket en vinner av konkurransen med meg og Caroline, så hvis du ikke har fått det med deg, så skal da jeg og Caroline på surfecamp en lang helg i Hodvik, og vi gleder oss sinnssykt mye. Vi skal på surfing, Ole Martin og Sindre skal filme oss, det kommer ut av komfortzonen, sesong 2. Så jeg og Karoline har da hatt en konkurranse på hver vår Instagram, hvor du kunne vinne en dekt surfecamp til Hodvik. Vi har nå trukket en vinner, og vinneren finner du da på LA Point sine, eller La Point, jeg sier det alltid feil, La Point sine nettsider. Så det er bare første linken i beskrivelsen under, så det er lapoint.no/blogg, og der kommer det til å ligge. Der skal jeg også skrive en artikkel nå på søndag når jeg poster denne videoen om hvem som er vinneren. Så hvis det er det, så er det bare å sende mail til dem på konkurranse@lapoint.no, så fikser jeg en billett da, og jeg fikser alt, og det blir så gøy, og jeg håper dere kjøster og koser dere masse. Ja, tilbake til vloggen. Og det jeg egentlig burde gjøre nå, vet du, det er å øve til det dumme norskprøven vi skal ha, som teller sånn her 50% av karakteren min. Åh, jeg blir så stresset, altså. I'm looking outside my window. I try to see where my luck goes. I just don't know. Så nå har jeg ryddet ut skapet mitt på spade, faktisk. Bade. Jeg har pakket ned siste jeg kan pakke ned på rommet mitt. Klokka er 9:30. Jeg skal chille nå, lade kameraet her, fordi det holder på å gå til på strøm, og så skal jeg leke meg. Så snakkes vi når noe nytt på enten skole, jobb, eller noe sånn her front skjer. Så nå er det dagen derpå. Det er jo sånn, jeg har vært på fest, det var ikke det jeg mente, men det er dagen etter. Sist klipp, klokka 8:30. Erna skal komme hjem fra skole i H-jobb. Norskprøve i dag gikk overraskende bra. Jeg fikk øvd en god del i de to første timene, i og med at vi fikk tid til å øve da. Vurderingen i gym gikk også ganske greit, tror jeg. Jeg fikk ikke noe tilbakemelding, men jeg følte det gikk ganske bra. Men nå har det skjedd en god del ting til siden sist. Mamma kom hjem og har kjørt en del av flyttplassen mitt nedover til bestemor, og plukket ned en del ting på rommet mitt. Så sånn her er det det skjer ut nå. Så vi har da tatt med det sminkebordet som sto her, og kjørte til bestemor. Vi har tatt med alle bildene mine som var her, og vi har tatt med hyllene mine som var der. Så nå er det basically bare senga mi som er her. Det blir bedre å komme seg til sentrum, tror jeg. Men nå i kveld så har jeg hvertfall planen å dusj, kanskje begynne litt på historieøvinga, for jeg har historieprøve på mandag. Jeg er fortsatt veldig stresset, men jeg er bare veldig glad for å ha blitt ferdig med norsken, og nå har jeg bare historie og hele neste uke igjen, og det er siste uka før russetida, så det er sånn at læreren har pluttet inn liksom alt som skal gjøres den siste uka, fordi han vil ikke ha det i russetida. Jeg har fått dusja, og vi skal gå gjennom ting på kjøkkenet. Og du plukk det du vil ha. Så nå har vi pakket ned en del av kjøkkenstøff som jeg skal ha med når jeg flytter ut. Og da har jeg liksom pakket ned ting som jeg skal flytte. Som jeg trenger til når jeg flytter ut for meg selv også, ikke bare til når jeg skal til bestemor. Fordi jeg flytter jo til Oslo rett etter jeg har til bestemor, skulle du si. Og da mamma skal jo flytte opp til typen. Og jeg skal ha min siste natt her på rommet mitt i Hegra. Absolutt alt ut av rommet. Det der er bare sminkebaggen min som jeg trenger til i morgen. Dyna mi og Mac-en min. Men nå skal jeg i hvert fall bare legge meg med en gang, egentlig. Så vi snakkes i morgen når jeg har flyttet inn. I morgen så jobber jeg også fra 4 til 8, og så har jeg skole fra 8 til 3:30. Så jeg har liksom en halvtime mellom skole og jobb. Ja, ok, vi bare snakkes i morgen, ok? Jeg vet ikke hva jeg skal si. Så nå er det dagen etterpå igjen. Jeg har kommet hjem fra jobb. Klokka er 8:30, det er fredag, og jeg er nå til Vestmor, eller mitt nye hjem nå. Det er litt rart å si.
Mamma har vært veldig snill og satt opp hvertfall sminkebordet mitt mens jeg var på skole og på jobb. Jeg har tatt med bambustrøet mitt, og har lagt på senga, så det er klart. Jeg som trenger å gjøre noe, jeg har pakket ut alt sammen egentlig. Noe som er veldig mye. Så nå er klokka litt over 9. Jeg har pakket ut det meste. Jeg har pakket ut alle klærne og alle tingene mine, men nå har jeg en sånn her håndduk og sengetøy og litt sånn her som ligger i posa, som jeg rett og slett ikke gidder å pakke ut nå. Jeg er veldig sliten, så derfor ikke driver jeg nå. Og det som er planen for resten av kvelden nå er å prøve å få redigert gullsnutt-vloggen, så den kan komme ut på mandag. Den er på en time lang. Og jeg må prøve å få redigert den kul, fordi jeg vil at det skal være kul og bra. Og så etter det så skal jeg... herregud. Så skal jeg begynne å øve til, eller ikke begynne, men jeg skal fortsette å øve til historieprøve som jeg har på mandag. Jeg fikk bytte vakta mi i morgen, sånn at jeg starter tidlig, i stedet for at jeg starter sent. Sånn at jeg jobber fra 9 til 2, og så skal jeg hjem og øve mer til historie. Og så klokka 6 så skal jeg i bursdag til venninne. Så nå er jeg jo basically, jeg vet ikke hva jeg hjelper med, men jeg fryser, så hva med det her. Men nå er jeg jo på en måte flyttet inn, så jeg tenker jeg egentlig bare avslutte flyttevloggen her. Jeg vet ikke hva det her er i det hele tatt, men jeg håper du kanskje likte å se en litt annen type flyttevlogg. Jeg føler at alle sammen som flytter, eller når de ordner flyttevlogg, så er sånn her, oh my god, yay, ny leilighet, eller kjøp meg hus, eller gravid liksom med barn og sånn her, og jeg bare... Så jeg håper du likte denne videoen. Gjerne gi deg en tommel opp, og gjerne si fra hvis dere vil ha flere sånne her update-reel-vlogger. Hvor dere forstår hva som er virkelig i forrige år, og hvor stresset jeg er. Jeg er litt overdramatisk, jeg vet, og jeg klager veldig mye. Men hvis du ikke liker, så er det bare å klikke deg ut av videoen så enkelt. Og kommentere under om du vil jeg skal ordne flere videoer, og abonner, få med deg dem. Så snakkes igjen i min neste video. Ha det bra!